Kjære venner, nåde være med dere, og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Det er julaften, og det er fantastisk. Gratulerer så mye med dagen, det pleier for jeg å si, for det at en frelser er født for deg og for meg. Vi begynner med å synge en julesang, og vær gjerne med å synge der som du er. La oss høre julens hellige evangelium, som står skrevet i Lukas evangeliet i det andre kapittel, vers 1-20. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivingen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke plass til dem i herberget.
Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Og med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel, men engelen sa til dem, «Frykt ikke! Jeg kommer til dere med bud om en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe.» Og med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som Gud har glede i.» Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre, «La oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss.» Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria, hun tok vare på alt som ble sagt, og grunnet på det i hjertet sitt. Gjeterne dro tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem. Slik lyder Herrens ord. Jeg vet ikke helt om det er lov å si det som prest, men aldri før i mitt eget liv har jeg opplevd at jul er så nødvendig og viktig som det den er i år. Og ikke misforstå meg, jul er alltid viktig, men i år, ja litt ekstra i år, med det mørket vi har stått i og som vi fortsatt står i, så er det viktig å bli påminnet og ta inn over seg julens budskap, og virkelig feire det. For nå når det bare blir mørkere og mørkere ute, og når det er på det mørkeste punkt, akkurat da, er det vi feirer at Jesus kommer til verden. At lyset og håpet tar bolig iblant oss. Fra himmel til jord. Fra trone til stall. Fra evighet til endelighet og elendighet. Gud ble menneske. Og for et par år siden så gikk jeg langs en hovedvei og hadde glemt å ta på meg refleks. Og så kjører det en bil forbi, han sveiver ned vinduet og roper ut «Ta på meg! Refleks!» En skikkelig østlending med et tydelig budskap. Ta på deg, refleks! Og nå er ikke budskapet i dag at vi skal gå med refleks, men gjør veldig gjerne det. Men det som han ropte, det påminnet meg om at når det i livet vårt blir mørkt, som det av og til er, og som det har vært i år, ta med deg det som lyser. Altså, bær med deg han som lyser i de mørke stundene. Og det er det jul er. Jul er lyset i mørket. Jul er håpet. At Gud er med. At Jesus kom ned. Vi feirer. Ja, vi feirer på det mørkeste punkt. At Jesus blir født. At Gud midt i mørket, midt på natten, kommer ned og tar bolig iblant oss. Han skal kalles Immanuel, skriver Matteus. Det er et navn som betyr Gud med oss. Han er Gud med oss, som møter oss midt i den mørkeste natt. Og Matteus, jeg synes det er litt sånn der preste-nerde-stoff-greier da, men Matteus, det er så kult, Matteus som starter sitt evangelium med å holde fast at Jesus skal kalles Gud med oss, han avslutter det med
at det siste som Jesus sier, at han lover, se, jeg med dere alle dager inntil verdens ende. Gud med. Du ikke alene. Jul en velkomst av kongen som kom, men også en velkomst til oss. Vi kan få lov til å komme hjem til jul, komme hjem til Gud. Jul Guds invitasjon til oss. Og da må jeg bare få si det igjen og igjen, at Jesus virkelig verdt å feire. En journalist sa det på denne måten her, at av alle skapninger så skiller vi mennesker oss ut. Av alle mennesker så skiller Jesus seg ut. La meg få avslutte med å si følgende, at jul en utrolig god tid til å stoppe opp, ta en pause og tenke over hva som betyr noe for oss, og hvem som betyr noe for oss. Jul handler ikke om å åpne pakker, men om å åpne våre egne hjerter for menneskene rundt oss og for han som kom. Amen. Jesus, takk for at du kom ned til oss, og at du går med oss både i gode tider og i mørke og vanskelige tider. Hjelp oss å være til stede for hverandre, og ta deg med i vår hverdag. Vær hos alle som lider, og hos dem som kjenner seg spesielt alene i kveld og i julen. Det ber vi deg om, Gud. La oss så sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld,
slik også vi tilgir våre skyldnere. La oss ikke komme i fristelse, men frelse oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Riktig god juletid.